I høyere utdanning er vi pålagt å gjennomføre en studentevaluering etter en studium. Og det er et veldig viktig verktøy for oss i revideringsprosessen av et kurs. Så hvis du ikke allerede har et pålegg om å gjennomføre en evaluering, så anbefaler vi det i aller høyeste grad. Dette er en fin mulighet til å få vite hvordan kursdeltakerne oppfatter det kursinnholdet som du har laget. Og det er veldig ofte at vi reviderer innhold fra gjennomføring til gjennomføring, slik at vi hele tiden gjør kurset litt bedre og får litt bedre og mer fornøyde kursdeltakere. Så skal du passe deg på å ikke henge deg for mye opp i enkeltkommentarer. Hvis du kommer opp i typ 85% fornøyde studenter, så er det veldig bra. Og du må ikke ta for mye til deg, eventuelt negative tilbakemeldinger, som du får av et lite antall studenter. Jo flere studenter du får tilbakemelding fra, og jo høyere svarprosent, jo mer trolig er det at du bør ta hensyn til de forandringene. Jeg skal nå ta utgangspunkt i det som vi kaller for IKT-MOOC og IKT-PedMOOC og studentevalueringene vi gjennomførte der i 2020. Og nå er vi inne i evalueringsskjema for 2020 på IKT-PedMOOC, og her ser vi at vi har 123 svar, som er cirka halvparten av de studentene som gjennomførte dette kurset, altså en svarprosent på cirka 50%. Vi ser at det er en stor andel kvinner, vi ser en aldersfordeling, og vi får også med oss det som er hva er din totalvurdering av kurset. Og som vi kan se her, så har vi 54% av studentene som er svært godt fornøyde med studiet. Og vi har også 38,5% som er fornøyde med studiet. 3,3% på hverken eller, og 3,3 og 1,6, og vi ser antall som har svart det, det er til sammen 6 studenter av 123 som i liten grad er fornøyde med studiet. Du bør selvfølgelig også lese gjennom deres kommentarer, men du bør nok ikke gjøre store forandringer basert på et så lite respondentgruppe. Så her kan vi se hva har vi gått gjennom. Jo, vi har spurt om hvordan vurderer du IKT-PedMOOC i forhold til følgende faktorer. Hvor relevant er det i forhold til det å være lærer? Bidrar det til å endre din undervisningspraksis? Og vi har også spilt det, gjort deg bedre i stand til å drive digital undervisning, og vi vil jo anbefale studiet til andre. Disse tingene har vi spurt våre studenter om. Og som du ser, så har vi fått en relativt god tilbakemelding. Hvis vi hadde fått noen av disse poengene som vi ikke hadde fått så god tilbakemelding, så burde vi jo sterkt vurdert å gjøre en forandring. Så har vi spurt om hvor mye studerer studenten. Det er en forventning på 15 studiepoeng som dette kurset er, at de skal studere 20 timer i uka. Som dere ser av svaret under her, så er det jo i veldig liten grad det er så mye som 1,6-1,2,4% som bruker over 20 timer i uka. Så da på en måte treffer vi innenfor. Og vi kan se i forhold til at det er 5-6, hvis vi titter, 4-5 timer er det de fleste legger ned. Så da kan man jo egentlig tenke sånn at her kan man faktisk legge til mer faglig innhold uten at det blir for mye i forhold til hvor mye studenten studerer i gjennomsnitt. Og en annen indikator vi har på dette med innhold, det går jo på omfang. Så når du får inn et sted at faktisk 66% sier at det er pass omfang, og at ca. 30% sier at det er litt for stort omfang, og bare 7% sier at det er alt for stort omfang, og vi har bare en som synes at det er for lite, så er du egentlig på et nivå som du er ganske ordentlig. Det er alltid sånn at studenter gjerne vil jobbe mindre, men det er på en måte en tilbakemelding som vi velger å tolke, at vi ligger på et sånn passe omfang, men de kan nok jobbe litt mer, fordi vi ser i statistikken at de ikke studerer i noe i nærheten av 20 timer i uka. Så har vi sett på hvilke de ressurser de bruker i kursa våre, og da ser vi sånn at jo mer lilla du har, jo viktigere anser de det. Og blå er lite viktig, og så går det over mot høyre til å bli viktigere og viktigere. Og det vi ser er at kanskje vitenskapelige artikler er det som studentene våre bruker minst på dette studiet for å lære fra.
Hvis vi ser på tekstpensum, så brukes det i stor grad, det ser vi på denne grønne søylen her. Mens videoene, de enda mer viktige i disse nettkursene. I svært stor grad så sier 91 av de 123 studentene at dette svært viktig. Og så har vi også sett på sånn som multiple choice, altså disse kartleggingstestene som vi bruker underveis, synes studentene veldig viktig. Så har vi jo tilbud om veiledning, og det ser vi jo at det det ikke så mange som har benyttet seg av, og som egentlig ikke sånn noe helt klare, entydige svar. Og vi har også stilt et spørsmål om refleksjonsspørsmålene som vi bruker i studiet, de viktige for læringen? Ja, det også sånn middelsvar, kanskje egentlig heller litt mer mot negativ halvdel. Hvis vi går over til diskusjoner og samarbeid som medstudenter, så trekkes ikke det fram så veldig høyt heller. Og tilbakemelding på peer-to-peer, altså at man gir hverandre tilbakemelding, trekkes heller ikke så veldig sterkt opp av denne studentgruppa. Så har vi lydpensum i forhold til lydfiler, e-bøker og PowerPoint-presentasjoner. Og da ser vi at det PowerPoint-presentasjonene som de mener det viktigst, altså en legger ved til tilgjengelig inne i selve kurset da. Og disse tingene jo da på en måte med på å hjelpe oss å finne ut hvilke type måte bør vi publisere innholdet til studenten, slik at de får det på den prefererte måten de ønsker å studere med. Vi bruker også omfattende bruk av fritekst, der vi lar studentene svare en utdypende kommentar, og som du ser så skriver noen mer enn andre. Men dette veldig nyttig lesning, å gå gjennom disse teksttilbakemeldingene for å finne ut om du treffer på innhold eller ikke. Så et veldig viktig spørsmål, det går på den opplevde læringsutbytte. Altså i hvilken grad er modulen relevant, eller oppfattes modulen relevant av studenten? Og som du ser her, så har vi spurt modul for modul i dette kurset. Og første, IKT og læring, ja, relativt populær den. Den lærer mye av den. Ikke så mye høyere færre på svært godt fornøyd, men veldig mange fornøyd. Så går vi videre, vi ser på sammensatte tekster. Oi, her går det virkelig opp i forhold til at flere svært godt fornøyde med denne modulen faktisk. Og dette ser vi også gjenfeiler seg videre her i digital dømmekraft, tydeligvis en modul vi har truffet med. Klasseledelse, like sådan, med at vi har høye svareprosenter på både fornøyd og svært godt fornøyd, og det sporer vi også i vurdering for læringsmodulen. Og når vi kommer til Flip Classroom, så kommer vi for første gang til at søylen med svært godt fornøyd og svært godt læringsutbytte den høyeste. Så hvis jeg skulle sitte og tolke dette her, da, så det jo kanskje disse første modulene som vi faktisk må titte mest på, kanskje spesielt den første IKT og læring, for der ikke studentene like fornøyde. Så det jo sånn at det ikke alt pensum det går an å gjøre like spennende og like nysgjerrig, men vi bør prøve å tilstrebe oss for dette. I og med at vi bruker mye video, så har vi stilt studentene spørsmål om hvordan de oppfatter bruk av video som læringsressurs i studiet, og som vi ser så studentene svært godt fornøyd med det. 71% svært godt fornøyd, og 24,8% fornøyd. Så det vil jo si at vi har en 6-7-8% da, som ligger her og som ikke da helt top-notch fornøyd, men vi ser jo her at video, i hvert fall dette kurset, fungerer veldig godt for våre studenter. Så har vi spurt de om hvordan de føler tilbakemelding og veiledning i forhold til de to plattformene vi bruker her, nemlig Facebook og Canvas, og de fordeler seg relativt likt. Og de sånn Gauss-kurve fornøyd med begge deler. Sannsynligvis fordi at det ikke alle som bruker dette på at vi får tilbakemeldingen som såpass delt her. For vi har nemlig også spurt studentene om hvor mye de deltar i disse diskusjonene. Og vi ser at et stort flertall av studentene i svært lite grad eller liten grad deltar selv i diskusjonene. Men det vi vet fra annen forskning at veldig mange studenter faktisk leser det som blir postet av andre. I dette studiet har vi en videoveiledningstjeneste 25 timer i uka. Det vi kan lese ut av tallene på dette jo at de som bruker det ganske så fornøyde, men vi kan også lese at 3/4 eller 1/3 av studentene faktisk ikke bruker tjenesten.
Vi har spurt studentene litt om arbeidsvaner, og her ser vi at de fleste nettstudentene våre de jobber mest alene. Men vi ser også at 37% jobber sammen med andre kursdeltagere. Og noen bruker faglæreren selvfølgelig i stor grad som ressurs, eller faktisk private venner eller kollegaer når de skal studere dette studiet. Og hvis vi ser nederst her nå, så jo dette her en veldig viktig spørsmål i et nettkurs. I hvilken grad har informasjonen i modulene vært god nok til at du kunne jobbe selvstendig? Og dette jo femunholdt. Her har vi 80% av studentene våre som sier at det går veldig greit å studere på egen hånd med det kursinnholdet som denne MOOC-en har. Så ser vi at hele 16% de jo da i noen grad. Og så har vi kun ca. 2% da, som sier at nei, dette her funker ikke for meg å studere på denne måten. Vi bruker jo mye multiple choice i våre nettkurs, både underveis, men også på slutten. Og her ser dere forskjellen på de to. Og studentene sier at de har et ganske stort læringsutbytte, både av å bruke de multiple choice som underveis, men ikke minst den som vi har som sluttvurdering i hver enkelt modul. Og det vi egentlig litt overrasket over, for det jo en formell greie som vi på en måte pålegger studentene våre. På disse spørsmålene har vi prøvd å kartlegge hva studentene syns om vurderingsformen. Her har vi for eksempel egenvurdering i 18 her, som hva studentene syns om å ha oppgave der de faktisk retter oppgaven selv. Og så har vi spurt om hva de syns om hvordan det å ha medstudentvurdering, det at man først leverer en oppgave, og så skal man gi tilbakemelding på to studenters oppgaver basert på vurderingskriterier. I dette studiet så har vi prøvd ut videotilbakemelding, både at faglærer gir videotilbakemelding på oppgavene, men også at studentene gir videotilbakemeldinger på hverandre på peer review-oppgaver. Og på, som dere ser ut av disse statistikkene, så det sånn at de mener at det en god læringseffekt, og de fornøyde med å få og gi videotilbakemeldinger. For ordens skyld, den nederste her, jo mer fornøyde de jo lengre til høyre de kommer. Så dette med videotilbakemelding, det noe som våre studenter setter pris på, både å gi og få. Men en spennende observasjon her jo at studentene syns det bedre å gi det enn å få tilbake, for de mener at de lærte mer av å få enn den de fikk tilbake selv. Så generelt så kan man si at studentene vurderer sin egen tilbakemelding høyere enn den man mottok fra en annen student. Så har vi valgt å evaluere eksamensoppgaver, og vi har to eksamensoppgaver. Den første det sammensatte tekster, og her studentenes svar på hvordan de opplever denne eksamensoppgaven. Og hvis vi får negative tilbakemeldinger her, så må vi på en måte bearbeide eksamensoppgaven, så man på en måte treffer flere studenter bedre. Og her bruker vi ofte kommentarfeltet, der de får lov til å fritekst skrive mer inn. Og som vi ser, hvis vi går ned på den neste eksamen, så har vi omtrent tilsvarende tilbakemelding i forhold til den andre store eksamen i dette studiet, i forhold til Flip Classroom. Og dette studiet kanskje litt spesielt, for vi bruker noe som vi kaller for refleksjonsvideoer. At studenten lager et produkt, og så lager den inntil 10 minutters refleksjonsvideo. Og som du kan se av tallet, så studentene ganske fornøyd med å bruke denne eksamensformen. Og det kommer kanskje enda tydeligere fram når vi spør studentene hva de kunne, hvis de kunne velge selv ved neste eksamen. Så det faktisk sånn at 80% av studentene de mener det å lage et produkt og en refleksjonsvideo det de ønsker som sin neste eksamensform. I dette studiet har vi fiksert på universell utforming og tilgjengeliggjort pensum både som lydbøker og som e-bøker. Og det vi kan trekke ut av evalueringen her, det ca. At en tredjedel av studentene benytter muligheten når dette tilgjengelig. Og nå har jeg hoppet over til studiet IKT-MOOC, og jeg skal ikke gå gjennom så nøye de spørsmålene som i dette studiet, for det veldig mye av de samme spørsmålene. Jeg skal gå gjennom noen av de spesifikke spørsmålene som vi har valgt å gjøre annerledes i dette studiet kontra det andre. Som vi ser her, så studentene litt mer fornøyde med dette studiet enn det forrige, men de har omtrent den samme
arbeidsbelastningen per uke, som vi så i det andre studiet kanskje, litt mer arbeid per uke her enn i IKT PedMOOC. Her har vi også tittet litt på hvordan studentene studerer. Vi ser at halvparten har en kontorplass der de kan studere hjemme, men vi ser også at en tredjedel av studentene faktisk ikke har en egen dedikert kontorplass, som må sitte og studere i fellesarealer med de utfordringene det kan være knyttet mot. Og vi har også spurt de om når på døgnet de studerer. Dette har jo noe med når vi skal satse på veiledning, for eksempel. Og her ser vi at cirka to tredjedeler av studentene de studerer på kveldstid, mens en tredjedel omtrent studerer på dagtid. Det så godt som ingen som studerer på natta. Og her har vi også, som i den forrige uken, gått gjennom i forhold til læringsutbytte per modul. I dette kurset har vi 10 moduler, og som du ser bortover her, så kan vi gå gjennom og se på hvordan studentens opplevde læringsutbytte av de forskjellige modulene er. Og som jeg sa i tidligere evaluering her, så er det sånn, jo høyere grad av tilfredshet i forhold til hvor mye de har lært, jo mindre sannsynligheten er det for at vi er den vi velger å revidere i første omgang. Men her ser vi jo for eksempel, her er det et par av de siste modulene som de ikke er så fornøyd med som noen av de første. Her har vi også et par som vi kanskje bør begynne å titte litt på, fordi at graden av svært godt fornøyde studenter er lavere på disse modulene. Og dette bruker vi som et verktøy for å revidere innhold. Og vi bruker selvfølgelig også de skriftlige tilbakemeldingene som vi får på frisvarsspørsmålene fra studentene. Også her har vi spurt studentene i hvilken stor grad de er fornøyd med bruk av video som læringsressurs, og her er studentene enda mer fornøyde. Vi har 80% fornøyde og 16,9% på fornøyd her. Så vi har veldig fornøyde studenter på video. Det stilte vi jo i PedMOOC-en også. Men her har vi også stilt spørsmål om hva de syns om lengde. Og 87% av studentene sier at de er fornøyde med den lengden de har fått servert i kurset. Men så spør vi videre. Hva er den ideelle lengden for deg? Og her ser vi at det er ganske likt mellom 5-6 minutter og 7-10 minutter i forhold til hva studentene svarer på, hva de mener er ideell lengde på undervisningsvideoer. Og det siste spørsmålet jeg vil trekke fram fra vurderingen på IKT-MOOC, det er spørsmålet om i studiet har du fått fortløpende retning og vurdering av oppgavene, hvilken grad har rask tilbakemelding bidratt til din motivasjon for å gjennomføre studiet? Og her er det snakk om at det har gått maks et døgn eller to før de har fått tilbakemelding på oppgavene, og dette med å få rask tilbakemelding, det får jo en veldig indikator på her, at 90% av studentene sier at dette er veldig, veldig viktig for motivasjonen deres og gjennomføringsgraden på studiet. Så dette med rask feedback, det får vi en støtte for er viktig i denne studentbesvarelsen her. Og det er en praksis vi har, og der er det en bekreftelse på at den praksisen bør vi videreføre for å fortsette å ha fornøyde studenter. Og helt til slutt her har vi bedt studentene komme med en kommentar til studiet. Ris og ros om studieinnholdet. Og vi har i tillegg stilt et spørsmål helt på bånd her om studentene vil anbefale studiet til andre. Og det er en veldig god indikasjon på at det er godt fungerende studie når 95% av studentene sier at de vil anbefale dette studiet til kollegaer og venner. Og å lese gjennom denne tilbakemeldingene er det mye læring i forhold til hva som bør revideres. Noen ganger får du skikkelig skjenn, andre ganger så er det koselig lesing og på hvert fall så får du en poengtering av hva som kan bli bedre, så hva du bør ta tak i når du skal redigere studiet. Under denne filmen så ligger link til disse to studentevalueringene som jeg har brukt i denne filmen. Jeg har nemlig en praksis der jeg alltid gir ut hele studentevalueringene til studentene. Unntaken er hvis det er noe skikanering av enkeltstudenter eller enkeltlærere, da må dette revideres før jeg tilgjengeliggjør det for andre. Men som hovedregel så er det at alt evaluering skal tilgjengeliggjøres for studentene også i etterkant, og ikke sier bare at lærere slår seg på skuldra og sier at dette er et kjempebra studie uten å kunne vise til statistikk som faktisk begrunner et slikt utsagn.